Spennende. Så skal jeg titte. Jeg så med håndtermisken at det lå noe nede der, men skal litt gå litt ned mot skuplassen først, og så følger jeg sporet ut, og så får vi se.
Dette kan være... Den var stor. Så, dette her kan være kjempestor. Så, her ligger den. Så... For meg ser den veldig kraftig ut. Det er fantastisk dyr. Så... Min første sau. Nei, de var jo her flere ganger innpå. Veldig vare. Gikk litt inn mot fôret, og så dro de ut igjen. Det var borte en stund, og så kom det rådyr. 3-4 rådyr. Så var det stille en time, og så kom de... Noen få tilbake litt i håret, så litt i periferien. Kom breka litt, var det som sau, som jeg vant til fra Nord-Troms. Mamma er fra Nord-Troms, så jeg vant til sau der oppe når det var sau. Det er, sånn er det ikke lenger. Og så plutselig så kom det gående helt til skomringen de siste 10 minuttene, kanskje kvarteret av skyttelys. Så var det bare å speide litt og se om man fant noe, og det var flere kandidater, men den her skilte seg litt ut, og så fikk jeg fin posisjon, da den sto rett på og stille, og skuddet gikk jo bra. Det traff godt, så den løp ikke mange meter ned, 30 meter, altså lå den nede. Det er første dag i Latvia, så det er... Det føles rart å være ferdig med sauejakta. Det er fremdeles villsvin og vi kan skyte andre dyr. Så det er mye spenning igjen. Men dette føles da raskt. Og jeg tror det blir bra. Så artig. Så tar jeg avsluttet for i dag. På tur ut. Det er blitt alt for mørkt selvfølgelig for å skyte. Tom satt på en post oppe på fjellet over meg her, og for en times tid siden så smalt det et skudd. Og så fikk jeg bilde på mobilen av et monster av et sau. Da blir det litt artig å vente på en Pavel å komme med bilen, og så skal jeg gå opp til en Tom og se på denne sauen. Men den så jo rett og slett ut som en ordentlig medaljemonster, det der. Så. Det er ikke som sauen i Norge, nei. Så... Kraftig pels, og ikke så stor i kroppen, men noe enorm gevir. Ja, det blir vel horn da. Det er jo ikke gevir dette her, så det er vel når det er... Så, gårsdagens jakt, den var bra vellykka for Tom sin del. Det må nesten kalles for nybegynnerflaks, for det
Det å komme seg på sin første muflonjakt og sauejakt nede i Europa og sette seg på tårn i 3-4 timer. Passerte noen dyr, og så plutselig så dukker det opp to av de eldste brødrene vi har i skogen her. Og, de er bra vare og forsiktige dyr, og så spaserer de forbi en tom på 20-30 meter. Han fikk skutt den ene. Den er 10-11 år gammel. For de som er litt nøye på det, så er det, det er i hvert fall 110 cm krøll på hornet. Så det plasserer sauen langt opp i gullklassen. Så å skyte seg en gulltrofé-sau på første turen sin, det er bra gjort. Jeg må nesten si at det er litt sjalu, for det er en sånn sau jeg har lyst på selv. Jeg har nok av sau fra før, men jeg har ikke noe sånt, nei. Jeg skal ut igjen i kveld. I kveld så skal jeg prøve på stort sett i det samme området, men skal prøve hele natta. Og se om det kommer noe på kvellinga nå, på ettermiddagen. Bytte om til termisk, og så se om det kommer noe villsvin i løpet av natta. Og igjen tilbake til vanlig på morgenkvisten. På værmeldingen så ser det litt bedre ut i morgen, så vi skal prøve oss på litt smygjakt midt på dagen i morgen. Men det er ganske så knaseføre rundt omkring her, og særlig i skogen. Veldig vanskelig med frossen gress, frost. Men det blir artig, vi skal prøve igjen i morgen på litt smygjakt, litt varmere vær. Og så ser vi om jeg får til å hente meg en sau. Den er god. Tilbake på samme plass som jeg så den der muflonen i fjor i november. Så nå skal vi se om han kommer ut. Prøver igjen. Kjent veldig bra med dyr så langt. Villsvin på 8. Fikk ikke sjans til å skyte. Mye sau som er innom, men skyter ikke sau om natta med termisk, det gjør man ikke. Jeg var litt for sent ute med grisen her, men vi prøver neste gang. Det kommer flere. Med venting så kom denne karen her ut. Skal gå og se litt over han. Ja, det er ikke spesielt gammelt, nei. Det er vanskelig å se åringene på han her. Men jeg tipper at han er rundt 7-8 år. Med fine spisse som kommer opp her. Ikke den tyngste. En tung nok. Dette her er jeg veldig fornøyd med. En veldig, veldig fin muflonvær. Det var gøy. Skjedde veldig fort på slutten, men det gikk veldig bra. Skudd rett på skulderbladet.
som er ganske nyttig med disse her sauene. Du må treffe dem helst i beina for at de ikke skal springe så langt, for de springer fryktelig langt på et hjertelungeskudd. Ja, det var gøy. Tsjekkisk mufflon ifra Svartskogene, Heimskogene. Ja. Veldig representativ for det som finnes i skogene her. Flott eksemplar. Artig. Så, tur ut i litt skogen og litt i jordkantene, men planen er litt som litt bøkskogger som er bak her. Gå en liten runde og smyge mot vind. Ha på termisk, for at det blir så fort mørkt at sjansen hvis det kommer bort i et eller annet akkurat i skjemmingen. Så, særlig på grisen så er det liksom kurant å kunne skille dyr i flokken. At det ikke står to bak hverandre. Det er litt vanskelig å se med, når det er dårlig lys. Så det er veldig greit med termisken sånn sett. Fin muffe. Den er veldig fin. Ja. Den er Jeg trodde jeg var ferdig for dagen, men siste liten nå, så tok jeg en runde og kikket litt med termisken, og ser jeg en karen her, skogsmår, som var på tur forbi, så fikk jeg en sjans å sette skudd på den, og det er faktisk min aller, aller første mår. Så det er en liten bonus på slutten av morgenkvisten. Flott mår. Gøy. Så atter en gang som vi kommer til avslutningen på en veldig fin jakttur på en ukes tid. Med et fantastisk resultat selvfølgelig på Tom som banket seg ned en gullmuflon. Det er ikke alle forut. Igjen, hvis du ikke har reist til utlandet, eller hvis du tenker på å reise til utlandet, så anbefaler jeg veldig. Jeg anbefaler Tsjekkia, men det er mange andre land å reise til. Det er en del av hele jaktas opplevelse. Det er eventyret, det er kulturen, det er folket, det er tradisjoner, det er helt andre elementer som kommer inn, som jeg synes er mest gøy og mest givende. Men i tillegg så er det selvfølgelig at det er litt andre, litt spennende arter som man ikke nødvendigvis har hjemme. Neste gang så har jeg lyst til å ta dere med på en tur til et annet land jeg har vært i sans for, og det er Romania, Karpatsjofjellene og Transylvania. Og der har jeg et håp om at vi skal jakte gems. Og da færer vi igjen over tregrensa denne gangen. Det har vi ikke gjort de siste par turene, og jeg har veldig, veldig lyst nå for å komme meg opp på fjellet og jakte. Så den siste hilsen fra Tsjekkia i denne omgangen, lander med passe bra mat, veldig lite salat, men fortsatt verdens beste øl, så skål! Skyt jakt!
Thank you.